Fuck, alt skjer for en grunn, liksom. Nå føler jeg selv at jeg har laget helt klart norgeshistoriens feteste diss-track. Ja, det er lenge siden da. Stor overraskelse er jo liksom hovedgreier som går jevnt og trutt. Var på turné 6 uker back to back i høst med SO. Siden da så har jeg vært hjemme med kidsa basically. Fikk ny sønn i sommer. Og så har jeg rappet opp en mixtape som jeg slipper nå på mandag. Rappenga er så bra at du kan være hjemme og chille med kidsa, liksom? Ja, jeg spiller events også da, som i Oslo, men har vært hjemme hele vinter, liksom. Så jeg har jo turnéen å tjene på, tære på, og kone som tjener bedre enn meg. Selv om jeg liker å lage musikk og kommer til å gjøre mye mer av det, føler jeg har mer fire for det nå da, så er jo the bread and butter er jo bare å underholde folk, liksom. Så for deg så er det bare viktig å underholde og rappe i en eller annen form og farge? Det er ikke viktig å liksom gi ut musikk, eller? Det har variert oppover. Altså etter jeg ga ut Undergrøslegende, så mistet jeg helt på en måte smaken for musikk i det hele tatt. Det var litt sånn der fase hvor jeg var litt sånn der, hva skal jeg si, sånn der buddhist-inspirert og bare følte alt som følelser og alt sånn. Engasjement var bare piss da. Da gikk jeg 4 år uten å lage noen låter, hvor jeg bare liksom gjorde noen battles og masse freestyle shows da. Men nå føler jeg at musikken er det jeg vil mest. Jeg tror in the long run, nå har jeg rappet brutalt lenge da, og jeg er på en måte i en situasjon med Yellow Kids, og liksom jeg kan jo på en måte ikke snu. Hvis du skal holde på hella lenge og liksom ikke miste the fire, så tror jeg man må følge lysten litt år, liksom. Battlinga har jo på en måte mistet liksom piffen litt sånn generelt. Jeg er usikker på om jeg kommer til å gjøre flere battles i det hele tatt. Men jeg i hvert fall ser slutten på det da, på en helt annen måte enn jeg har gjort før. Hvis jeg gjør flere battles, så blir det ikke mange flere, liksom. Folk vet ikke hvor consuming den dritten er, liksom. En battle er jo sånn der uendelig høl av jobb, på en måte. Du vet at liksom hvert sekund som du ikke skriver, så kan det hende en andre gjør det på en måte. Det frir opp sykt mye kreativ space da. Nei, altså ønsket mitt om å jobbe med Ligaen har aldri vært borte, men det bare har vært vanskelig liksom. Straight up fordi at det har vært liksom en liten roster, og de fleste gode kampene er liksom brukt opp. Og folk, de som er på ganske høyt nivå, de har jo mye mer å tape nå på å ta en kamp, for nå er de på en måte respektert, så grunnlaget var bare ikke helt. Det ble vanskeligere og vanskeligere å sette sammen eventsa. Jeg kommer til å prøve å gjøre i hvert fall en stor event i år, og det tror jeg blir den siste jeg gjør. Men faktisk så kan det hende at SkeezTV fortsetter uten meg. Vi slapp jo fucking battles hver eneste uke, en syk lang periode. Noe som pretty much ingen ligaer gjør. Det var en superdope run, liksom. Det er vanskelig å si om det var på en måte... En ting er hva som er best for ligaen, men det viktigste er hva som er best for rapperen også. Var det best å slippe mange når det var hot? Eller hadde det vært best? Jeg vet ikke, men jo, sannsynligvis hadde vi litt for mange events i året. Det er et problem med battling generelt, som på en måte kun URL i hele verden har på en måte klart å løse det da. Og de har jo selvfølgelig... New York er tydeligvis det eneste stedet hvor det er liksom sustainable da, til punktet hvor du egentlig kan forsvare tidsbruken. Men jeg er helt enig, alle hadde fortjent mye mer på en måte, og det er ikke noe... Innsatsen i forhold til payoffen økonomisk er ikke noe rimelig i det hele tatt. Det hadde vært lettere hvis flere av de som battlet hadde hatt mer actual fire for musikken sin, sånn at de hadde hatt noe å promotere. For det er på en måte the main value of it, men de fleste har jo på en måte ikke noe going, eller jeg er i hvert fall ikke seriøs med rapping utenom, ikke sant? Det er battling som er greia deres. Da blir det verre, men altså, det eneste jeg kan se er jo på en måte en sponsor. Og battle-rap er jo ikke det mest sponsorvennlige produktet, siden det blir sagt mye foul shit, liksom. Men jeg må si også at sånn, når jeg ser på SkeezTV, så har jeg ikke... Hovedfokuset mitt er ikke at på en måte det er et problem, liksom. Det var en hell of a ride, og vi fikk til mye mer enn noen kunne forvente, liksom. Så jeg er dødshappy med alt som har vært. Det at du har liksom passion igjen for musikken, er det også et resultat av at battlinga forsvant litt organisk, og at du fikk liksom freed space? Ja, det tror jeg. Jeg føler at jeg har utviklet meg mye som låtskriver de siste 3 årene. Det blir som når du skifte fokus. Ja, det hadde jo fokusert mye på battling av lenghoff. Selv om jeg føler jeg fortsatt utviklet meg, så blir det jo høyere nivå du er på, jo vanskeligere blir det på en måte edge seg videre, liksom. Og så var det en stund siden jeg hadde hatt hovedfokuset på låtskrivinga, da. Så det har vært rewarding, liksom. Men ja, jeg tror helt klart det at hadde jeg vært i battle-bobla, så kunne jeg holdt meg borte fra musikken, eller gjort meg mindre aktiv. Men hva er ambisjonen med musikken nå, da? Egentlig bare å lage så bra låter som mulig, altså. Jeg synes jo selv at jeg har på en måte et mer raffinert låtskrivegøy enn de aller fleste, da. Og det er ikke sånn, jeg holder ikke på med akkurat det samme som alle de andre. Jeg har litt mer sånn rappegreier nå på mixtapen, den er litt rappish også, men det er jammen låter også, liksom, og jeg føler at jeg har litt mer teken og legger på en måte lista litt høyere, da, i hva jeg ønsker å gjøre med en låt, liksom. Nei, så lenge jeg synes det er hella dope, så får jeg ikke gjort noe mer enn det. Allerede, liksom, selv om jeg har en mye cleanere track record enn andre, så føler jeg at jeg på en måte i løpet av mine år har gjort låter og ting og tang som jeg på en måte angrer på, liksom. Det er ikke noe mer av det, liksom. Det er bare quality shit. Ja, det... Altså, jeg føler at det er på en måte, det er mange nok, da. Selv om det er ikke noe superstar kind of numbers, så er det jammen mange nok som jeg møter hver uke, liksom. Som approacher meg og bare, yo, jeg hører at du har teken som ikke andre har det, liksom. Takk skal du ha, liksom. Det er en suksess for meg, liksom. Det er 15 tracks på Jack of Beats, egentlig randomly sammensatt, bare beats jeg føler, liksom. En del rapping, men jammen en del ordentlige låter også, liksom. En del litt mer gjester enn jeg pleide å ha hatt. Så tapen er et resultat av at jeg er liksom veldig picky på beats. Noe som gjør at jeg får liksom dry spots, hvor jeg ikke har noen beats, egentlig. Du har jo teknisk sett gjort det arbeidet nå som skal til for å gjøre et album som du kunne ha tjent penger på, men nå gir du det bort for free. På en måte, ja. Men at the same time så er det bare, det er overskuddsskitt, det er så lett for meg. Jeg har ikke noe færre låter til albumet mitt av den grunnen. Jeg tar masse tracks til skiva, alt. Altså jeg har lagd bra låter på alle de beats jeg synes er bra nok, på en måte. Jeg har jammen et fett album underveis, liksom, og det her er on tap rett. Nei, historien begynner med at Lars nevnte SkeezTV på singeren sin til forrige albumet sitt. Jeg skjønte ikke hvorfor på en måte, men det var greit. Det er jo ikke noe, det er jo rap, det er ikke noe drama, liksom. Når det kommer til bass, hva skal de si når det kommer til bass? Det kommer til Lars! Eller SkeezTV kan bare sånne på båsen! Han skjønte jo sikkert når han sa de linjene at det kunne være en mulig reaksjon og en mulig outcome. Og jeg hadde egentlig følelsen at han ville det, at det var bare chess gaming fra hans side, og han er ikke en dum fyr, liksom. Jeg vet ikke hva han trodde jeg skulle gjøre. Først, når jeg hørte den aller først, så var det egentlig Wifi som hørte den på NRS. Og da trodde jeg var bare en sånn radio-freestyle. Da tenkte jeg, haha, drar noen bars i en radio-freestyle jeg også. Og så plutselig skjønte jeg da, det er singeren han som bruker SkeezTV, liksom, eller aktivt i pitchen sin på Facebook for å liksom get the buzz. Det er ikke noe sånn, jeg synes det er helt i orden. La meg understreke at det er ikke noe sånn der at jeg på en måte føler et behov for å si ifra, eller stand up for SkeezTV, altså. Jeg driter i at folk som ikke har noe med battle-rap å gjøre, hater på skis, liksom. Det er all good, men det er bare the cold fact at Lars er mye mer famous enn meg. Og jeg ser på det som en lissepassning på åpent mål, liksom. Det jeg helst ønsket, det var jo en battle som han var med på. Det var ikke noe sånn at jeg måtte overtale han mye, liksom. Og det kunne vært classic shit, det. Vi ble enige om det typ sånn februar, tenker jeg, at vi lagt det inn, liksom, i fjor. Vi ble først enige om at vi skulle battle i august, og så utsatte vi det for begge hadde mye, og så skulle vi gjøre det i januar. Og vi hadde kontakt gjennom hele tiden, liksom, og han fortalte meg, liksom, i typ september at han hadde nok bars til 2 runder, og vi hadde tenkt å lage en blogg der vi skulle offentliggjøre det, liksom. Det var akkurat rundt månedsskiftet november-desember, da avlyste han det, da. Det var en lang periode, da. Jeg vet at han har på en måte smakt for real på den følelsen, liksom, av å ha en battle coming up og sove dårligere, liksom, og så call it off. Så jeg var ikke noe sur for det, men jeg var bare, ok, jeg gjør det som er best for meg, liksom. Det er en solospass og en låt. Låten ble dritfett. Jeg hadde aldri fått låta hvis, altså, om jeg hadde svart med låt med en gang, så hadde det vært på en måte mye mindre å svare på. Nå svarer jeg på en måte på at han bitcha ut, mainly. Han sa, hva skal du si når du kommer til bars, når du kommer til Lars? Hele SkeezTV kan bare like meg boss, jeg kunne drept den kjapt. Det er på en måte, da er det numbers out the window. Da må du back it up, ellers har du tapt, på en måte. Han lagde regler, på en måte. Greia, det hårpryden er faktisk også en ting jeg har igjen for Lars-battlen. Det var liksom, så fort jeg skjønte at det kunne bli en battle med han, så tenkte jeg bare, shit. Hva er det han clearly tar meg på, liksom? Sveis, liksom. Ingen tvil, liksom. Han er på en måte sveiskongen, da. Jeg tenkte bare, fuck, plutselig kommer det med Lars Vaular-fans og legger vekt på sveis. Så tenkte jeg bare, fuck, jeg gror meg noe hår, liksom. Kommer han med bars, kommer jeg med sveis. Jeg har shavet bollen siden jeg var 12. Jeg har ikke vært hos frisør siden barneskolen, liksom. Så jeg visste jo ikke at jeg hadde hår som det her heller. Sånn krøller og... Nå er det liksom, jeg får mad sveisløv on the daily, liksom. Så tusen takk til Lars for det. Så jeg skal ha han en god stund. Altså, jeg har nok låter til at jeg på en måte kan være ferdig nå, jeg synes albumet er dritbra. Men akkurat når jeg har begynt med sånn pappaperm og wifi har fått seg jobb i Drammen, og sånn situasjonen min er at jeg får liksom ikke gjort en ordentlig innsats for å sluttføre det før kiden min begynner i barnehagen tidlig på høsten, liksom. Jeg håper det kommer ut i år, men jeg er ikke helt sikker. Men sånn, når det gjelder tracks, så er jeg langt, liksom.